Jeg heter Michelle Horsle, er 19 år gammel og kommer fra Nesodden. Akkurat nå studerer jeg for å bli sivilingeniør i Trondheim ved NTNU, og jeg er singel. Jeg studerer industriell økonomi og teknologiledelse ved NTNU, og det er en blanding av siviløkonom og sivilingeniør. Så det er veldig mye realfag nå de første årene, og så blir det litt mer økonomi de to siste. Å være student i Trondheim er veldig, veldig bra. Jeg trives utrolig godt. Det er et knallbra studentmiljø, og vi har det gøy sammen nesten hver eneste dag. Når jeg ikke studerer, så er jeg veldig mye med venner, og trener ganske mye med en del av jentene. Jeg er veldig glad i å løpe ute, spesielt intervaller. De fleste er jo ikke så veldig glad i intervaller, men jeg synes det er kjempegøy. Jeg liker som regel det andre ikke liker, og det er litt hardt, og det liker jeg. Jeg synes det er veldig kult å få æren av å være den yngste deltakeren noensinne i 71 grader nord. Det synes jeg egentlig bare er moro, og jeg har bare masse å bevise at vi klarer det selv om vi ikke er så gamle. Min største styrke tror jeg blir at jeg er ekstremt sta. Det skal veldig mye til for å gi meg. Og min største svakhet blir nok at jeg er såpass ung, og at de andre kanskje ikke har like stor tro på meg som andre eldre deltakere.